Sånn. Er du klar? Nå starter vi. Kjørelse. Holy fuck. Holy shit. What the fuck? Og jeg må bare ta options og endre sense. Ja, gjør opp. Hvor er sense? Gameplay. Gameplay er options. Gameplay, hvor er gameplay? Gameplay. Mouse sensitivity. Mouse sensitivity. Holy shit. Wow! Unnskyld, du må passe deg. Jeg slår deg med øksen. Bro, du må passe deg. Du blir godt på deg. Hva fuck it. Må jeg endre sensen da? Holy shit. Oi, heftig. Spiser på navn. Ok, jeg er full health. Jeg tar litt medisin og sånt, hvis du ser. Hvor er det? Det er på bakken. Du må trykke på E. Så spis mat hvis du er sulten. Liksom, du må følge med på den baren på siden. Jeg vet. Ok, hey, go, move! Sorry da, yank! Ok, så kan du slå i sånne kister. Ok, du er på kantene. Ta en mood-sensitet. Hva var det for noe? Skrek du? Ja, det tror jeg var. Det er meg. Åh, wood! Jeg fant en edgar. Livkorter. Holy shit, da forstår jeg helt det. Åh, bro, jeg har fått en tennisball. Åh, shit! Jeg mørda den. Nei, ikke mørda den. What the fuck? Ja, det er radio. Hvordan gjorde du det der? Jeg trykket på Q. Q? Åh, bro! Jeg trykker på Q, trykker på Q, trykker på Q. Ups. Victor? Hvor er det? Se. Se hva jeg har. Se. Men du må titt. Yes, yes, yes. Very good. Du holder et hode. Ja, se. Nei, trykker på Q, trykker på Q. Hallo. Funker det. Nei, jeg vet ikke om det fungerer. Vi må gå til strandbar, hva faen. Å, der er reindeer. Slowly go into it, og sørre på meg. Ok, vi må finne et sted å bygge ting, da. Da har jeg prøvd å drepe noen greier der. Hva faen løper noe, hvordan skulle jeg? Ah, shit. Ok, Victor. Må man bare finne mat og dratt, eller hva er det noe? Nei, kom. Vi må først finne et sted å bygge. Det ser jo fint ut å bygge her da, nede ved strandene. Ja. Å faen, er flere komfortere. Ja, her er det jo bra å bygge da. Er det ikke så haj som er strandene her i siden? Å, der er den jo! Å faen, er det her? Øvre! Gå tilbake! Å faen, er det her? Er det en stabber? Gi for inventory, Helge. Bitch! Kom tilbake. Du skal dø i dag. Oi! Oi, jeg tok knappen på den. Jeg tok knappen på det. Det er en tid, det er en tid. Vi må finne mat. Mat? Med drikke, hvor faen kan man få drikke fra? Jeg tror det er i vannet. Ja, vet du hva, det visste jeg ikke. Drikke får man ikke i vannet. Nei, men det er saken som jeg kan. Kan du ikke drikke det? Nei. Hva? Hva faen er det vi skal gjøre? Vi må bygge base. Ja, kjør. Du bygger, jeg finner. La oss bygge det her. Er det noen kanibaler på det vi har som er? Jo, etter hvert. Men kom. Ja, men jeg kjøper det. Og så bygger vi sånn leir og sånt her da, siden det er nærme vannet. Så kan vi bare løpe. Ja, hvordan dreper hverandre? Hvordan får man... Oi, shit, hva er det som forstår? Åja, B for bok. B? Ja, B for bok. Ok. Basics. Step 2.
Ok, vi må bygge den her. Hva? Vi må bygge den her, cabin. Jeg tror du kan bygge den. Å, edderkopp! Fuck deg! Fuck deg! Hva faen gikk vi gjennom? Fuck off! Sånn, ser du den? Ser du den? Den her, vi må bygge den her. Hvor er du? Å, der. Ja, ok. Ja. Vi trenger sticks. Ja, jeg vil få en. Så bare egentlig plukke opp det meste. Og så må vi hogge et trær. Sånn. Timber! Jeg må vaske bort litt blod fra meg. En turtle. Geronimo! Jeg slår en turtle. Er det bra? Liksom. Ikke la den være, stakkars. Å, jeg drepte den. Ops. Robin, jeg er bare på tre. Ja, men du må putte på den der. Den der? Ja. Sånn. Var det bra? Ja. Victor? Ja? Se på meg. Hva faen? Skjelpa til hodet. Nei, au! Man får skade meg. Du mistet noe av livet der. Ja, jeg ble damaged da. Nei, faen. Sorry. Skulle bare teste, ja. Ah, en ny skjelpa deg. Hei, lille venn. Jeg skal drepe deg. Jesus. Nå skulle skaffe deg litt stikk og sånt da. Ja, men jeg må drepe den. Den fortjener ikke å leve. Der da. Jeg tror vi må være effektive. Mhm. Hvorfor det? Fordi når det kommer natt, så kommer vi til en bale. Da kommer vi til å dø, hvis vi ikke har base. Hvor er det man kan drikke? Jeg vet ikke, vi må lage det. Bro, jeg går snart ut og drikker. Hæ? Jeg går snart ut og drikker, bro. Du har mye drikke. Eller prøv å gå i vann nå, sjekk om det går. Ja, nei, jeg har prøvd å gå i. Ok, da kan jeg lage sånne vanngreier. Og så må vi ha basic fire. Fire er viktig. Ja. Mm-hmm. Ok, vi trenger stikk. Og her er den til. Oh, lighter. Oi. Nå har vi fisket. Oi. Du burde kanskje ikke planen på noe. Robin, I'm coming. Og her er det mat vi kan koke etter hvert. Robin. Hæ? Ja, men vi har logg. Hvor skal jeg? Bare la dere legge der. Jeg kan finne noe mer vi kan bygge, ok? Jeg bare legger den her. Fire, det har vi. Vi har fire. Jeg bare går over der og ser om det er noe dritt der borte, ja. Shelter. Ja, her. Water collector. Hvor? Nei, vi skal lage det. Jeg skal lage det nå. Ok. Ok, jeg trenger sticks. Gå, det er vi skal bare utforske borte her, ja. Oi. En måke. Fucka, lille jævlig. Holy shit. Kom tilbake. I'm going to kill you. Nigga, jeg fant drikke! Drikke? Ja, jeg fant den der. Oh, nice. Jeg tror det er for deg også. Sånn, nå fant vi sånn, nå har jeg sånn der. Det er bra. Drying rack, rubbish cage. Vi kan ta... Åh, bro, jeg fant en brukt båt! Hæ? Ja, men vi trenger ikke den her nå, liksom. Åh, her har vi stick holder, log holder og masse sånn. Ja, det fikser jeg går. Hæ? Du fikser ting, jeg går og leter etter ting. Ja, men du må hjelpe meg, liksom. Ja, ok, vi må da. Jeg trenger sticks, masse sticks. Ok. Her skal jeg fikse sticks.
bra. For sticks, det er veldig viktig. Sticks, my ass. Å faen, hvorfor gjør jeg? Jeg har søkt i opptatt av drøm. Og så skal jeg... Å, der er tennisballen. Den er så fin. Så kan vi putte den rett ved siden av der. Så finner vi en rock holder. Sånn, nå driver jeg og putter stein og sånt. Kan du komme over tidlig, Victor, og hjelpe meg? Ja, jeg har to sticks med, så... Finner du sticks? Ja. Herlig. Veldig bra. For vi trenger sticks. Så kan du se liksom sånn helt nederst, der det står 7 av 22 for eksempel. Ser du det? 8 av 22, ja. Det blir nice. Vi skal få sånn ordentlig fint hjem her. Så skal jeg bare se om jeg finner noe... Å, det er ikke plass i hjemmetoget. Hvor er det man tar ut ting fra hjemmetoget? Shelter? Hæ? Hæ, hva sa du? Hvor er det man tar ut ting fra hjemmetoget? Hvor er det man tar ut ting fra hjemmetoget? Ja. I er for hjemmetoget, men du kan ikke ta det ut, liksom. Men... Hvordan... Ah, faen hjelp det! Gå i vannet, løp! Oh shit, jeg slår fuglen ned. Hvor kan jeg legge tingene mine? Hæ? Hvor kan jeg legge tingene mine? Nei, men liksom, du har alt på deg. Og så kan ja, du bare... Ja, men jeg kan ikke plukke opp en grad der. Hm? Men du plukker opp en grad der. Plukke opp. Sånn her, bare en kritino. Den her, prøver. Nei, ikke den. Så da. Så jeg kan ikke plukke opp den. Ja, men det er fordi du må bruke den for å bygge. For eksempel her, se. Du går bort hit, og så trykker du E på den her, så bygger du. Wow! Da blir du kvitt det, liksom. Ja, hvor er det jeg måtte gå igjen? Så... Ved basen. Der okay. Du ser liksom ting du kan bygge. Her, eller hvor er basen? Ved basen. Ved der du sitter. Der? Så trykker du E på de der. Ja, sånn, så bygger du. Se. Veldig bra. Veldig bra. Og så kan du putte ting der ved å trykke på C. Når du trykker på C... Når du trykker på C, så kan du plassere ting der. Åh, Reindeer, skal jeg drepe deg? Skal jeg drepe deg? Nei, kom, har du noen steiner? Kom. Ja. Bra, vi og så skaffer vi logs til denne cabinen. Se. Ja. Ser du hva jeg bygger her borte? Jeg trenger vann, altså. Vann skaffer vi et... Oi, jeg må gå på flammen. Vann skaffer vi etter hvert oppi her, så du kan bare drikke derifra etter hvert, ok? Mhm. Ok, nå trenger vi... Eller jeg har kanskje det da. Nei, faen. Oi, her har jeg. Jeg er tørst også, så jeg er jævlig tørst. Du er sulten, Victor. Du er sulten. Ok, hvordan er det på mat? Skal jeg hjelpe deg med mat? Ja, hvor faen er det på mat? Jeg legger mat på bålet. Ah! Sånn, vent litt der, jeg skal jo... Ja, hvordan lager man bål da? Åh, hør ikke. Sånn. Jeg tok opp litt det også, da. Sånn, bare ta det som ligger der. Ok? For da kan du... Når er det man kan ta det? Nå er det ferdig, stekt. Ok, super, nå er det da. Ja. Så vann kommer etter hvert. Men vi må skaffe oss logs da, Victor. Ja, hva ser du som det? Bra. Timba! Og så skal jeg finne sånn som kan hjelpe oss. Bombayash! Ja, sledd. Nice.
Victor. Nå skjønner du litt hva du skal gjøre. Mm. Faen, blønn da. Ah, reindeer, jeg skal drepe deg. Jesus. Ja, faen, jeg vet ikke. Jesus, menneskeaktig, Victor. Jeg er bagardasj. Er ikke det ferdig her nå, da? Jo da. Hva da? Ah, bare. Ah. Sånn, ikke spis mer nå. Ikke spis mer, la meg spise det, for jeg er sulten. En til. Hm? Nei, faen, det ligger da. Eat. Nå vanner jeg jævlig mer. Spis det, det begynner å bli brent. Spis det, det begynner å bli brent. Sunt. Oi, det har blitt brent allerede. Ja, sånn. Prøv ikke putt på for mye mat om gangen, ok? Ja. Ja, sånn. Nå må vi finne logs og sånt, ok? Mhm, jeg får det. Det begynner å bli natt. Den må fucked up. Vent. Ok, kom igjen. Vi må bygge fast før natten omme. Men hva skal vi gjøre hvis kanibalene kommer og tar oss da? Da fighter vi. Kom igjen. Victor, det er veldig viktig at du på en måte ikke slår mot stedet vårt, ikke sant? Ja, jeg plutselig så får det plutselig. Ja, så fordi det ødelegger stedet vårt. You know? Så jeg ødelegger hele huset på. Nå, det hadde tatt seg ut. Løp, Robin. Du skal ikke dø i dag. Sånn. Nå har vi en sånn slede. Der vi kan putte på wood og sånt. Se. Her. Det er så mange sticks her. Sånn, og så... Ok, det begynner å bli mørkt snart. Ok. Skaff wood, og så putter du på tralla, ok? Ja. Ok, sånn. Hvor er trallen da? Den ligger her. Her. Der, ja. Sånn. Hey, du, jeg er tørst. Hvor er det man får vann? Nå er jeg sånn skikkelig tørst. Hvor er det man får vann? Du må bare vente. Bro, se. Jeg vet det, men du klarer å holde ut litt tid. Det er ikke så fort. Kom igjen. Sånn, jeg drakk. Hvordan drakk? Drakk du? Ja. Ok, herlig. Bra. Nå har du faen. Ja. Åh, det begynner å bli mørkt her. Jeg kommer sånn, vi må hogge wood fast. Åh, her var det wood. Du. Hva? Så jeg har dere. Jeg skal bare ta det. Om du har bedre greier, det ser mye bedre enn du sa. Jeg skal bare putte wood her, på hytta, ok? Det var så mye å skrive. Jeg kommer... Ok, vi må snart legge oss da. Ikke gjøre det, altså. Nå er det for å spille. Ok, gå og legg deg. Jeg ser jeg skulle bort nå. Kom. Kom til meg, her. Så trykker du C. Hold inn i C først. Ok, C. Jeg skal bare save. Sånn, ok. Nei, set. Sånn. Du må se på huset, og så set. R, og så R. Ja, men se på... Ok, trykk på her da. Ah, nei, det er bare fargekode. Der, set. Der. Så, set. Sånn. Ja, ok. Ja! Ah, faen. Hvor er våpen? Vi må bygge for... Hæ? Der, sånn. Jeg fant frem våpen ut. Ok. Åh, faen, sånn. Jeg er sultne. Vi må lage mat. Ja. Jeg putter på mat. Ja.
Nei, nei, det er bla. Det er bla, det er bla, liksom. Ok, jeg må drikke. Har du mat? Nei, jeg har ikke mat. Vi må bygge sånn matgreier. Nå, trykk på to, så blir du særlig tørst. Ja, man drikker. Ja, jeg er også litt sulten, så vi må lage sånn feller, ok? Mm. Jeg skal finne felle. Ok, her. Best trees. Nei, tilvis ikke. Food and water, ok. Ikke rabbit cage. Vi trenger en sånn trap. Ok, kan du bare hogge wood og sånt? Ja. Så vi kjører litt om bombayage. Hogge wood, så skal jeg finne litt animal trap, ja. Se, Victor, jeg putter animal trap her, ok? Mhm. Så skal vi bare bygge den her. Bro, se hvor mange jeg holder på nå. Se hvor mange. Se hvor mange. Jeg vet det, det er to. Men du kan bruke tralla, Victor. Hold, sånn, jeg kan bare ta med tralla som du kan putte. Å, bro, vi må spise mat nå. Ja, jeg skal fikse mat, men bare putt wood opp i tralla, ok? Ja. Der er ferdig. Vær så god. Du må gå og spise nå, du. Ja, jeg skal finne mat. Men bro, det er jo der. Hæ? Det er jo på bålet. Er det? Ja. Putter du på bålet? Tror jeg. Nei, det er ikke noe mat på bålet. Ja, faen. Trykk på I. I? Ja, du har mat. Gå til bålet. Ja, det. Kom. Jeg skal bare gjøre ferdig med deg. Fordi du kan putte på mat på bålet for meg. Ja, jeg skal. Sånn jeg kan spise. Bombayage. Åh! Ok, kan du gå til bålen nå, for jeg er veldig sulten. Ja, jeg kan løpe. Du tar det da. Ja, bare putte på bålen. Nei, faen. Sitt. Så er det i dag to stykker. Nei, kom. Du gjorde det feil. Se. Se, du må gå bort dit. Se på bålet. R. Trykk på R. R. Sånn, så trykker du på C. En til. Sånn, da putter du på mat, fordi du må bla til... Så liksom, når du trykker på R, så blar du til forskjellige ting. Ja, ok. You know? Yep, now. Hvis vi dør, er det over, eller? Nei, vi respawner. Eller så kan du bli revivet av teammates. Så, det går bra. Ja. Men jeg klokker den. Jeg vet ikke, det går bra. Du må stans her og spise noe, ass. Hæ? Bombayage, pass på ikke du har tre nå. Nei, jeg er langt unna. Jeg har veldig mange sticks på meg nå. C, du må trykke C. Gå nærmere, og så trykk på C. Der. Ja, sånn. Dette her skal du få til. I dag. Så nå må jeg løpe bort, sjekke om den er full. Ja, den er ikke full. Jeg tar den, og så tar jeg byggene. Hæ? Jeg tar trådene. Tar trådene. Ja, og så tar du til cabinen, og så bare gjør du det fast. E, og så bare bygger du. Greit? Ja. Oh, fudge. Det er Robin Vicky. Ja, det er skinnet. Jesus. Ja, du kan egentlig bare dra ved vannet her, og så kan du finne skinnpaller. Og så kan du bare ta den. Du har spist? Hæ? Du har spist. Ja, jeg har spist. Jeg har full mage. Sånn, da fikk jeg skylt meg. Oi, en nødskap. Nå blir jeg husfint. Hæ? Nå blir jeg husfint. Ja, ok. Bra. Jeg skal ta med tralla bort. Sånn, så kan man bare putte ting opp i tralla her. Nå kan man få nye trær, eller burde jeg ikke bekymre meg for det? Trær? Nei, det trenger du ikke å bekymre deg. Det vokser etter hvert. Ta bare litt tid. Det er regnstyret, ved siden av deg. Blir stor plass der. Jeg hjelper deg. Er ikke det lov?
Jo, nei, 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 jeg skal rape inn. Det er ikke lov. Hæ? Jeg går til brus. Hæ? Brus. Nei, nei, det går bra. Jeg burde være først. Vær rask, da. Ja, er det hallo? Jeg vet ikke. Fuck, så får jeg ta den. Ok, I am all by myself. Hold, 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 come on. Der. Very good. Oh my god, it was an animal. See, okay. Sneaky, beaky. Å, oh, nei. Køtt. Er det sånn du skal være? Løpe vekk fra meg? Gjør du sticks. Hæ? Victor is back. Back at again. Bra. Sånn, nå fikk jeg skaffe oss animal trap. Ja. Så du kan animal squid kjøpe noe, så... Vi vil ta på meg. Ja, etterpå, slapp. Etterpå, faen, du skjønns da. You need to relax. No, no. You can't carry any more rocks. What are you saying? book. Så skal vi bygge... Åh, bro, det var nesten sånn at jeg tok suicide, jo. Ja, pass på, jeg tror... Så jeg hoppet foran dere når du tatt den, jo. Pass på, jeg tror faktisk ikke han skader deg. Just saying. Kom tilbake, ja! Dumme lille. Bæsj! Pass om det nå. Har du ikke det? Jeg tar noe skikkelig sjukt igjen nå. Jeg tror jeg skal lage litt sånn større bål, jeg, hvis det er greit. Jo, vet du. For hvis vi lager litt sånn større bål, så blir det fint, vet du. Åh, oh, nå kommer det gærninger. Hjelp! Hjelp, han løper etter meg! Hvor? Hvor? Han er borte der. Du må bare slå han. Slå han. Bitch, kom her. Slå han, bare slå han. Hjelp, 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 hjelp! Det er bare å spamme klikket. Pass deg, pass deg. Jeg kommer til å slå deg. Bro, jeg må gå og ta mat. Ja, gå og ta mat. Skal bare ta denne gærningen her. Og så skal jeg bare... Da er det bare å gå og spise mat. Spise mat. Asj, du ser ikke du våpen. Ok, hvor er bålet? Bålet? Jeg blir vel laget nytt, vet du. Jeg bare lager sånn her. Sånn, og så jeg tenner det på. Sånn. Vær så god. Nå kan du bare putte... Ja. Husker du hvordan du gjorde R, ikke sant? Ja, R. Der da. Skal jeg se. Nei, faen. R. Det kaster månen ditt, vet du. R, igjen. R igjen, helt til du ser mat. R. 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 Å, nei, det er akkurat mat. Ja, jeg har sikkert mat, ja. Ja, jeg har mat. Å, nei, du puttet på, ja. Ja, jeg gjorde det. Greit. Er det kannibaler som kommer der, eller? Ja, det er kannibal. Så liksom, hvis du ser dem, bare skal dem. Du skal være bitch, altså, hvis du dør da, hva skal du gjøre da? Hæ? Hva skal du gjøre hvis du dør? Ja, men jeg reviver deg, det går bra. Jeg reviver. Ja, det er lett å revive, slapp av, Victor. Ok, fuck off. You're not dying on me that fast. Ok, vi har det beste kjølt. Food. Drawing back. Hadde kanskje vært greit. Ruben? Hva? Bære! Er det bra enda? Bro, hvordan får man liv? Hvordan får man liv? Du regenererer sakte, tror jeg.
Jeg tror vi kan brenne den kroppen. Det høres feil ut, men... Å, ja, vi brenner. Burn, burn. Det er jo litt rett. Ja, vi må bygge videre på huset. Ja, vi må bygge videre, ja. Jeg kommer, jeg går med trallene igjen nå. Åh, er trallene der, ja? Ja. Åh! Oi, ikke dere ikke på... det dyrer ikke på flammene. Ja, du. Bare ekstra vakt, tenk på det. Jeg kommer! Sånn. Jeg kommer med trallene. Ja, her, jeg har stoffer. Bare sette på. Så kjører jeg trallet opp hit. Sånn. Vi trenger en god del sliks. Jeg gjorde for den grønne der, ja. Hæ? Tørke grønne. Ja, nice. Hva kan det være? Holy shit! Jeg tok og mylda en ekorn. Hæ? Jeg tok og mylda ekornet. Stakar. Ja, det gjør du. How slem are you egentlig? How slem are you? Jesus, how slem are you? Men Victor, se på den greia. Robin har det dyr. Sånn, jeg bare... Åh, faen som det er jo du. Gratis wood, jo. Bro, det er jævlig mye wood der. Ja, bare putt på trallen, den ligger rett foran deg. Det er sånn flagg på den. Jeg bare tar den med. Hæ? Jeg bare tar den med. Tar den med? Ja. Ja, men bare, da bare tar den med. Åh, shit. Hva er det for noe? Effigies. Vi kan putte effigies. Vi kan putte effigies på. Heftig. Det er sånn, de blir skremt av det. Så jeg bare putter den der. Hæ? What? Er det noen sykt mange kannibalene på, inn på natten da? Hæ? Er det noen sykt mange av de kannibalene på natten? Jo, men vi sover liksom på natten, skjønner du? Men hvis vi ikke greier å sove da? Da er vi fucked nå. Aha, da er vi fucked. Å, da var det noe. Jeg driver og bygger. Hva faen er det du bygger for noe? Hva faen er det så dårlig kreativitet du har? Det er kors. Det er kors av mennesker! Herregud, Robin. This is how I do it. Jesus. Vi er making abomination. Stakar, ok, jeg skal komme igjen. Stakar, han prøvde å drepe oss, jeg vet ikke helt, det er stakars og stakars. Hallo. Hallo, ha det. Ha det. Jeg holder ned tre her. Er du tørst eller noe sånt? Nei, det er jeg ikke. Så har vi slått det. Ok, bra. Nå er huset vårt ferdig. Hæ? Nå kan bli det fin huset. Ja, huset vårt begynner å bli fint nå. Vi mangler ikke så mye heller. Jeg skal bare gå og hente litt mat. Da går jeg bare til havet, og så slår jeg noen skilpadder i hodet. Jeg skjønner det gjør jeg. Det er en seriøs fjern, men... Hæ? Nei, ja, men det er FG, så da blir vi redde, da kommer vi ikke til basen vår. Det er faktisk ganske smart. Hvis du prøver å finne bange da. Hæ? Bange da. Holy shit, jeg døde! Du må revive meg, revive meg. Der. Ja, putt logsa på... Ja, løp, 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 løp. Hvordan er den der? Jeg vet ikke... jeg holder ut. Gå der. Hold E. Vent. Ja, takk. Holy shit, jeg døde. Jeg vet ikke hvordan. Tror du det var en haj eller noe som spiste meg?
Er det meg, eller går jeg litt skjevt? Nei, jeg tror nok det skal gå bra. Oh shit, er det en effigy? Hvis du går en gærning til, faen, jeg kommer på banen og så jeg kommer. Det høres kanskje ikke så veldig bra ut, men ja. Jeg har lite håpet. Container. Ja, bro, det her blir jævlig rart, da. Bra! Ja, jeg fikk en. Boom! Jeg fant sånn pakker. Heftig. Ok, jeg kommer tilbake til deg, fordi jeg må ha mat og sånt, fordi... I'm pretty much dying. Når vi er ferdig med huset også, så kan vi gå og utforske litt. Ja, da kan vi utforske litt. Å faen, gærning. Ja, drep han. Nei, jeg tør ikke. Jo, bare spam-klikk han, spam-slå han. Kom igjen. Fuck all ditt unge. Faen, det kommer fly! Oh god. Jeg kan ikke gjøre noe fordi jeg har så lite åpne. Kom igjen, Victor. Hvor er han? Bare pass på. Han er her ved meg. Jeg kommer helt bra. Nei, det går bra. Okay. Helt fake fra. Jeg må ha mat, jeg også. Så... Ja, jeg putter på mat på bål her. Faen, det går to stykker på hjemme. Jeg må ha mat da. Jeg har bare løver og hånden, ja. Det går ikke bra. Jeg putter på mat her hvis du vil ha etterpå. Ja. Og så driver jeg og tørker litt mat også, så det går bra. Vi skal tørke på hodet til. Vær så god. Hæ? Vær så god. Ok, takk. Jeg skal faktisk bli en bruk. Spam-klippet av det her, og for å avgjøre meg.